Ja da, folkens, da var vi på direkten i et program som heter Prat med Egil, og det, vi er så heldige at vi har med oss treneren til Kristiansund, Christian Mikkelsen. Hjertelig velkommen. Hei, hei, Egil. Jo, bare hyggelig. Bare hyggelig. Utifra bildet å dømme, så er du ute i fin natur. Ja, da, vi har fantastiske turområder oppe på Nordmøre, så her går det an å lade batteriene på ulike måter, så det å ta seg en liten fjelltur innimellom, det gjør godt for kropp og sjel. Ja, jeg misunner det må jeg si. Selv om det er mye fin natur i Østfold også. Vi har jo tross alt Hvaler og skjærgården der, men det tar litt lengre tid å komme seg ut der, og må gjennom verdens skumleste tunnel, så jeg velger heller å gå ut. Det er artig. Artig at du nevner Hvaler, Egil. Vi har hytte, vi har familiehytte ute på Herføl. Ja, så. Der har jeg vært mange sommer, faktisk gjennom hele mitt liv. Og, så vi har ikke fått rukket og tatt den årlige turen i år, men den kommer nå etter hvert. Så du har kjørt gjennom den tunnelen da? Ja, da, vi har tatt ferge en gang i tida, og vi har kjørt gjennom tunnelen når den kom. Så vi har opplevd begge deler. Du er enig at den tunnelen er ekkel? den er bratt, den er kjapp, men den er bratt nedover og bratt oppover, så det går greit. Vi har en lengre variant her oppe på Nordvestlandet. Ja, den hadde jeg aldri kjørt igjennom da. Det er jo flere trenere i Eliteserien enn deg, men altså, du er den jeg desidert ville snakke med først av alle, og altså, det er flere grunner til det. For det første så er jeg veldig imponert over det du har fått til. Altså bare sånn kjapt, altså, du hadde jo en bra karriere selv som fotballspiller. Du gikk jo gjennom Klausen-gjengen, du var i Stabæk, du var nå i Moss, og så avsluttet du i Kristiansund, og så altså var det liksom, når bestemte du deg egentlig for at du skulle bli trener? Fotball har vel alltid vært en veldig sentral og stor del av livet mitt, og så tror jeg at det er mye tilfeldigheter her i livet. Målet mitt var å bli så god som overhodet mulig i fotball. Maradona var det store forbildet. Ja. Jeg nådde ikke så langt som han. Det skal jeg til. Men det var, du lever ånde for det du driver på med, uavhengig av hvilken interesse, hobby du har. Og for min del har det alltid vært fotball, og så var det naturlig når jeg flyttet hjem igjen i 2008 at jeg ble en sentral mann da i HBK, først som spillende assistenttrener, og så vurderte man liksom ulike roller i klubben etter hvert da, og så var det en liksom tilfeldighet som medførte at jeg ble hovedtrener. Det var jo en Geir Bakke, også ex-Moss, som valgte å flytte over fjellet til Molde og bli assistenttrener der, og da fant vi ikke en god nok trener, eller det vil si vi prøvde oss på mange trenere, men KBK var den gang ikke attraktiv nok. Nei. Og da endte med at man gikk all in for en lokal kar, så litt tilfeldig, men jeg tror både jeg og klubben og alle som var med den gangen i den prosessen har vært veldig glad for at det samarbeidet startet den gang, og at det vedvarer fremdeles. Ja, nei, altså det er ganske spesielt, jeg må si det, altså. Jeg har jo sett på budsjettet, litt på budsjetter og så videre, og det er jo utrolig imponerende. Altså når dere tok spranget opp til Eliteserien, så var det ikke mange som trodde at dere skulle bli værende. Altså dere ble jo tippet ned, og at det skulle bli kortvarig, og men altså, dere har jo vært egentlig utrolig stabile egentlig, og spiller fin fotball, slipper inn lite mål. Altså, hvordan foretalt det er? Neida, det fine med fotball, vet du, og det husker jeg nå fra tida i Moss også. Altså, vi konkurrerte jo den gang med Fredrikstad, som kanskje var på sin topp den gang, og med flere klubber i nærområdet. Og det,
En ting som er fint med fotball er at det er ingen resultater som er gitt på forhånd. Det så du i går det, når Frankrike går ut mot Schweiz. Så du kan være så store favoritter som overhodet mulig. Men kampen skal spilles. Det er den ballen som man skal prøve å få mest, flest mulig gang inn i motstanderens mål. Og hindre at den kommer inn i eget mål. Så nei da, men det vi er veldig flinke på i KBK, det husker jeg vi var veldig gode på i Moss den gangen jeg var der også, det var humankapital. Altså det å ha personer som lever ånde for det de driver på med, og dedikasjon som er til stede hele veien. Og det får man ikke kjøpt. Og ønsker man nok, jobber hardt nok og gjør det over tid, så er det klart at sannsynligheten for at man på mange måter blir bedre, er stor, og så er det selvfølgelig marginer som avgjør om man lykkes, eller hvor stor eller hvor høyt man kommer, og hvor godt man lykkes da. Men vi har hatt litt flyt, vi har hatt litt gang inn, men vi føler at vi har jobbet virkelig hardt for det, og det vil selvfølgelig være helt avgjørende i fortsettelsen også. Så vet man jo at det er små marginer, og så det snur seg fort i fotballen, så det er viktig å være på og være med hele veien. Men så er det vel noe med det også, Christian, at altså det med stangen, altså, det er gjerne litt sånn at gode lag har litt sånn litt hell med seg. Det er i hvert fall utifra min erfaring. Gode lag har ofte litt sånn flaks og får inn den skåringen på overtid og sånn, mens de som sliter litt, der går det heller stang ut. Ja, da, jeg tror ikke at flaks er tilfellig, da. Uansett her i livet. Det går an å forberede seg på de fleste scenariene, og jo bedre forberedt du er til enhver tid, jo i større stand er du, i større grad er du i stand til å ta de utfordringene som dukker opp. Så flaks tror jeg er like mye dyktighet som tilfellig, men man må gjøre seg fortjent til det. Det krever et godt stykke arbeid i forkant. Og det er jo litt av den humankapitalen jeg snakker om. Altså det som er gratis, det som ikke koster. Det koster mye tid, det gjør det, men det koster ikke penger. Altså du trenger ikke en rik onkel for å prøve å få til stang inn. Da er det å øve mest mulig. Så er sannsynligheten større for at man treffer. Ja, og så har dere, dere har jo vært flinke til å hente en riktig spillertype her, og det virker som at dere har en gjeng som trives veldig godt sammen, da. Altså, og det å være en sammensveisa gjeng som jobber hardt, og som står opp for hverandre, det slår ofte den store lommeboka. Ja da, definitivt. Og fotball består av, det er en lagidrett. Det er et lag som hele tiden må fighte sammen. Og jo mer energi, jo mer bedre kameratskap på guttesiden, og så blir det jo akkurat det samme på jentesiden. Men jo sterkere båndene er mellom spillere og trenere og ledere og dem som er involvert i en klubb, supportere og støttespillere, jo bedre blir kollektivet. Og jeg husker en av mine største opplevelser, beste sesonger, det var 2005-sesongen med Moss. Når vi endte opp i kvalikkamp mot Molde faktisk den gang, og var bare et mål unna å rykke rett opp som litt sånn underdog den gang, og det var en utrolig tilgjeng. Et fantastisk samhold, og vi koset oss både på banen, på løkka, i garderoben og på fritida sammen. Og det er klart, jeg er rimelig sikker på Juliusen, Anders Juliusen og Gard Kristiansen, som jeg har god kontakt med fremdeles i Moss, med mange, mange flere, husker den sesongen der, selv om man har opplevd mye på fotballbanen. Så tror jeg at det var en sesong som satt sine spor. Og jeg husker jeg spilte midtbane sammen med Alexander Forsberg, Fredrikstad-kar. Så vi husker jeg hadde en utrolig kjemi, og vi stortrivdes og fighta i lag. Så den der kollektive kraften
som du sier, ikke koster penger, den tar poeng når man jobber mot felles mål. Så er det vel noe litt, det er vel litt annet med det også, altså det er jo en del lag I ligaen som har veldig mye press på seg, som det forventet at de skal vinne, de skal ta sølv, de skal ta bronsje, egentlig så skal de ta gullet. Dere har jo ikke det presset på dere som mange av de andre klubbene har, så dere kan jo egentlig, altså hver kamp for dere jo egentlig bare en bonus å gå ut og kose seg. Det har vel litt å si det også. Jo da, og vi har jo valgt å snakke utad om altså den vinklingen, og vi har ofte snakket om de cupfinalene, og vi tilhører egentlig ikke det selskapet her. Det litt sånn surrealistisk at KVK jo fighter mot Rosenborg og Molde, og så videre, og så videre. Men vi har visst at det mulig, og så vet vi det at det snur fort I fotball, og man skal ikke slappe av for mange minutt eller timer før man akterutseilt. Men allikevel, altså, vi har nok aldri oppnådd de resultatene. Vi har aldri oppnådd den type prestasjoner hvis ikke vi har lagt lista høyt internt også. Da. Så en ting liksom de forventningene det stilles til oss utenifra. Selv om media har jo på mange måter fokusert, og de legger jo merke til at vi har blitt nummer 7, 5, 6 5 de 4 foregående årene og henger jo ikke videre med noe I år også. Ja, veldig bra. Så det stilles jo større forventninger til oss også, men allikevel så det vil aldri være forventninger om å vinne gull i KBK. Så da får det eventuelt være opp til oss da, og gjøre oss gode nok til å spille en cupfinale, og det flere det dårlige laget enn KBK som har vunnet en cupfinale, og det vil jo være et hårdt mål selvfølgelig i KBK, så det å ha mål og forventninger til hverandre, det I hvert fall viktig. Så det jo sånn da, at du tar ut vinner, skulle dere vinne den hengekampen, så det jo oppe på tredjeplass igjen, og jeg må jo si at det fascinerende. Men sånn helt til slutt, Kristian, for jeg regner om at du er en opptatt mann. Du jo ikke gamle karen selv, altså... Hva dine altså, dine egne ambisjoner som trener, og så drømmen en dag om å få trene til et lag utenlands, eller hvordan ambisjoner har du som trener? Først av alt så vil jeg si det å ligge på eventuelt en tredje, fjerde plass så tidlig I sesongen har ingenting å si. Det fasiten, det et langt maraton, så vi må virkelig holde tunga rett I bunnen og stoppe fremover vi for å henge med. Og så det spillere og trenere i KBK, det sultne gutter da. Det sultne trenere og de som ikke har ambisjoner. På mange måter, de offrer ikke nok, de vil ikke nok. Og det gjelder treneren selv også. Så det klart jeg har ambisjoner på egne vegne. Akkurat per dags dato nå så har jeg det fantastisk I KBK. Jeg føler at vi har mer å gi, vi har flere mål å oppnå sammen, men jeg tror både klubb og jeg og alle rundt her er kjent med at jeg også har ambisjoner på egne vegne om å bli best mulig. Så jeg har jo allerede tilbudt meg å være flaskebærer borti United til noe der. Men inntil videre så har de ikke ringt meg tilbake. Ja, nei, men vet du hva? Jeg synes det utrolig moro at dere med å slåss I toppen. Det er fascinerende at du har klart å holde laget. Altså, dere har vært så jevne, og så som du sier... Det har liksom vært rundt 4., 5. til 7. Altså, det jo utrolig... Det jo laget som har mangdoblet budsjetter som ikke I nærheten av det. Og altså, det viser jo at både du og dem som leder klubben, og at spillerne ikke minst kjøper det du selger til dem da, som trener, og trenerteamet ditt, så... Nei, jeg synes det veldig morsomt. Jeg virkelig ønsker og håper at dere skulle klare å ta en medalje og havne topp 3. Det hadde vært kjempemoro og fått sett Kristiansund ut I Europa. Det hadde vært moro. Det har vært kjempeartig. Og så legger jeg jo merke til, nå jeg har jo en veldig god kompis I Fredrikstad, og en Joakim Klæbo som var noen år oppi her som trenerkollega, som nå I Fredrikstad, og det ser noe ut som de har fått fart nå på ting og tang, og
ingenting hadde vært artig med en kamp mot enda et besøk til Østfold og en kamp mot Fredrikstad neste år. Inntil Moss er på plass igjen, så hadde det vært gøy. Ja, og jo, artig at du nevner Joakim, for at, det er jo en jeg snakker med. Jeg har jo en kanal til som heter FFK Fan TV, og jeg snakker jo med Joakim veldig ofte der, sånn, så en meget hyggelig kar og en veldig fotballfaglig god person. Meget hyggelig kar og meget fotballfaglig sterk, det har du rett i, og en entertainer og et fantastisk menneske som du må utfordre på å ta et par Queen-låter. Han er for første han Murphy er død, så er han Klæbo en verdig arvtaker til den musikken der. Fikk du med da show på opprykksfesten til Fredrikstad i fjor, eller? Nei, jeg fikk ikke, eller jeg tror jeg har sett noen sånne småklipp, men jeg har jo opplevd det selv, ja. Live i KBK-sammenheng, og han var jo også en del av Moss når jeg var der. Ja. Så nei, Joakim er et fantastisk menneske, så det er en kanonkar som er veldig flink til å samle et lag. For å si det sånn, jeg er veldig glad for at han ikke er hos dere, og at han er hos oss. For at han og Bjørn Johansen jobber bra sammen, det er ikke noe tvil om. Så, men vet du hva, jeg setter veldig pris på at du ville ha den praten her med meg. Det var veldig hyggelig å snakke med deg. Og som du sier, det er et maraton, men for å si det sånn at det lønner seg å være med fra starten av. Det er bedre å være med fra starten enn å tape de første 6 kampene, for da får du en helt annen sesong, da slipper du å ligge og jage. Så dere har fått en god start, dere har flyten, og hvis dere fortsetter å stå på og jobbe sånn som dere har gjort, så kan det her bli spennende til slutt. Vi skal i hvert fall stå på og jobbe, Egil. Det skal vi i hvert fall, det skal jeg love alle som holder med KVK. Det blir gjort. Ja. Nei, men vet du hva? Lykke til videre med sesongen. Lykke til med trenerkarrieren. Det er ingenting som hadde vært morsommere i fremtiden å få enda flere norske talentfulle trenere ute i Europa. Det er ingenting som er morsommere. Jeg ser på fotball 18 timer i døgnet, så enda flere norske trenere i utlandet, enda bedre. Men først så vil jeg gjerne at du skal ta medalje med Kristiansund. Så vi starter der. Takk for det, Gil. Takk for det. Ja. Vi tar det. Ja, lykke til. Ha det godt. Ha det. Sånn, folkens. Da har vi pratet med Kristian. En meget hyggelig prat. Og en meget dyktig trener. Som sagt, jeg kunne valgt og prøvd å intervjue han andre først, men det var noe med det. Altså, jeg er veldig fascinert over at en trener klarer å ta et lag opp til Eliteserien, bli der, være stabil, få til så mye for så lite penger sammenlignet med andre. Det betyr at du gjør veldig mye riktig. Mange klubber som har mye å lære av en klubb, som Ole Martin sier her, spennende klubb. Det er veldig mange som har mye å lære av en klubb som Kristiansund. Altså, du kan jo ta en klubb som Rosenborg, som har like mye i budsjett i året som sikkert Kristiansund har hatt til sammen siden de kom opp nesten til Eliteserien. Og ja, du ser jo hva de leverer. Så det handler om å få inn de rette personene både på ledersiden, det handler om å få inn den rette treneren og filosofien, og så handler det om å få den røde tråden i spillestallen. Og ikke vike bort ifra den. Altså, nå har Rosenborg som et eksempel, da, har jo hentet inn trenere fra øst og vest. Og, altså,
altså en klubb, det virker som at de i Kristiansund har satt en filosofi, og sånn skal det være, og jeg ganske sikker på det at den dagen Christian Mikkelsen forsvinner, så kommer de til å hente en trener som passer til det som har arbeidet som har blitt gjort, sånn at de fortsetter. For da har du en spillestall som passer til det, den treneren du henter. Det er alt for mange klubber jeg driver og surrer rundt med nå i dag, er at de henter inn trenere som ikke passer til spillerstallen, og så blir det kaos. Altså, trenger ikke gå lenger enn å se på Kåre Ingebrigtsen i Brann, som skulle snakke om seriegull og alt mulig. Det går ikke an å bare innføre en spillestil hvis ikke du har stallen til det. Da går det gærent. Så nei, mange som har mye å lære. Men det er det vi har for denne gangen. Det kommer til å komme flere intervjuer med andre trenere og så videre, spillere og så videre. Er du ny og ser på det her, så legg deg til som abonnent. Del gjerne på sosiale medier og følg oss gjerne på Twitter. Og ikke minst, del det til venner og bekjente hvis du synes det har vært bra. Og tommel opp, meget viktig. Sånn, for algoritmer og sånne ting som er veldig viktig på YouTube. Så, ja. Takk for denne gang, folkens. Da sier jeg følgende, og det er vi ses i neste sending.